Landsmøte. Langs hele norske kysten så finner du den samme historien. Havet gir folk mat og arbeid. Fra fjord til bord går et ubrytelig bånd, og sånn har det vært i generasjoner. Det var en tid hvor nordlendingene sto med hua i handa. Krisepakka ble sendt nordover, og hvor nordlendingene ikke var ønsket som leieboere i Oslo. Det er heldigvis historie. I dag er vi stolt. Stolt av Nord-Norge. Stolt av å bo i en landsdel hvor pilene peker i rett retning. Som er rik på ressurser og muligheter, og hvor den økonomiske veksten er størst. Det har ikke kommet av seg selv. Og det er på tross av Høyre- og FRP-regjeringen. For vi har en regjering som ikke forstår Nord-Norge, som vil selge fellesskapet sine evigvarende ressurser. Noe som ikke er historie, er vårt forhold til havet. Havet har i generasjoner gitt oss store verdier. Den gir til og med mye penger i lomma til ungene som skjærer torsketunge. Og det burde det også gjøre i fremtiden. Fisken tilhører fellesskapet, og så skaper arbeidsplasser langs kysten og lys i husene. Da må vi som bor her ha tilgang på havet. Akkurat det forstår ikke fiskeriminister Sandberg. Han vil fjerne pliktene trålerne har for å levere fangsten i nord. Tilbake tilbyr han småfisk og småpenger, et sløveri og en dårlig deal. Ja, det kalles fjottpenger på godt nordnorsk. Torsken var vårt første store eksportprodukt. Fortsatt er sjømat det. Og det går en linje fra vikingene sin handel med Europa til polaralgeer i Hammerfest, som vil bruke tang og tare, til dyrefôr, kosmetikk og medisiner. For hav, det er nemlig oss. Og Jonas, derfor er jeg glad for at du har satt havet så grundig på dagsorden. At vi skal videreutvikle havet som spiskammer og skattekammer. Og så er jeg glad for å tilhøre et parti hvor alle skal med. Fordi havet er vårt felles eie. I havboka skriver han Morten Strøksnes at å få napp rommer følelsen av at hva som helst kan komme opp av dypet. Vårt jobb som parti må være å holde på den nysgjerrigheten. At vi bruker vår kunnskap og historie til å fiske etter nye, bærekraftige muligheter i havet. Men også sikre at det kommer kystfolket til gode. Bare sånn viderefører vi våres arv. Et tusenårig samspill mellom hav og folk. Samspillet som skapte havlandet Norge. Takk.